med klubbhuskria. Bors. Vet ikke hvordan han gjorde det, men det ser jammen gøy. Hvis du vil lage din egen skrie, klikk la oss komme I gang. Hvilken av disse blå skrieformer? Hvilken skrieform? Klikk, du med super. Du ferdig. Nå trykker du på den blinde. Andre bruker skria, klikker du her. Eller, hvis du vil lage en ny skrie, klikker du på en ny våknapp. Klikk på din blå. Super! Du ferdig! Hvis du vil se på at andre bruker skria, klikker du her. Eller, hvis du vil lage en ny skrie, klikker du på en ny våknapp. Klikk på de blå skrieformene for å bygge ny skrie. Super! Du ferdig! Hvis du vil se på at andre... Hvis du vil se på at andre bruker skria, klikker du. Klikk på din... Super! Du ferdig! Nå trykker du på den blinkende knappen og lar... Hvis du vil se på at andre bruker skria, klikker du. Hvis du vil se på at andre bruker skria. Hvis du vil se på at andre bruker skria, klikker du her. Eller... Hvis du vil se på at andre bruker skria, klikker du her. Klikk på de blå skrieformene. Super! Du ferdig! Hvis du vil se på at andre... Hvis du vil se på at andre bruker skria,